klar for dagens eikenøtter. Vi finner oss på Milford Golf Club I Hua Hin. Og dagens eikenøtt som følger. Hvem var det som ga Oddvar Brå en stav på begynnelsen av 80-tallet I gang? Det A. Peter Northug. B. Eivind Bjørland. Eller C. Jakob Lund. Var det fair enough, eller? Ja, altså, vi må bare ta nummeret. Må du ta hele greia på ditt igjen? Nei, vi bare fortsatte. Det for lite plass. Klippe deg selv? Nei, vi driter klippet igjen. Send alternativet ditt. A, B eller C til pluss 47, 91, 59, 51, 33. Vær nødt.